Regjeringen gambler med tryggheten vår. Det er på tide å avsløre bløffen. Regjeringen har bestemt at det skal åpnes 20 nye politikontor. Det er å ta politiet i feil retning. Vi trenger flere politifolk, ikke kontorer. Når regjeringen setter feilslått distriktspolitikk over politiets egne råd, så legger de innbyggernes trygghet i potten. Før valget gikk Senterpartiet høyt på banen om at de ville øke antall politifolk. Fasiten etter 2 år med Senterpartiet er nesten 140 færre politifolk i distrikter. For regjeringen så er åpenbart synlig politi skilt på kontorbygninger, ikke politifolk i gatene. Politiet må være der så kriminaliteten skjer. Det er avgjørende for både forebygging og respons. Det gjør hverdagen tryggere for folk. For Høyre så betyr det flere politifolk i gatene. Det betyr flere patruljer på veiene, og det betyr flere politifolk på internett. Under vår regjeringstid nådde vi målet om 2 politifolk per 1000 immigrer. Høyre styrker politiet med 2500 flere operative politifolk. Vi økte driftsbudsjettet til politiet med rundt 4,2 milliarder kroner og ga 5 milliarder til større investeringer. Det blir det bedre polititjenester av. De siste årene så har mer av kriminaliteten flyttet seg over på internett. Det har vært en kraftig økning i seksuelle overgrep mot barn på internett. Og i byene der ser vi at ungdomskriminaliteten øker, særlig blant de yngste. Dette er kriminalitet som ikke blir bekjempet med flere politikontor. Vi trenger flere politifolk. Vi visste fra før at regjeringen har skylapper i justispolitikken. Nå viser det seg at de også har bommel i ørene. Regjeringen må begynne å lytte til politiet, ikke bare til sine egne ordførere. De politifaglige rådene er helt klare. Politiet vil ikke ha disse kontorene. Det vil ikke Høyre heller. Regjeringen gambler med tryggheten vår. Det er på tide å avsløre bløffen.